I ett år har han kunnet nyte statusen som regjerende Grand Prix-vinner, men i morgen er det slutt for Alexander Rybak. Han feirer med å gi ut ny plate. Hjertelig velkommen til fredag, Alexander. Takk skal du ha. Ja, hvordan er det? Det er bare én dag igjen nå. Ja, altså slutt og slutt. Jeg vil ikke si at det er slutten på meg nå. Det er vel heller begynnelsen på et rolig liv, vil jeg kanskje si. Ja, blir det roligere? Jeg håper det. Nå har jeg liksom full kontroll på, ja, ikke full kontroll, men jeg har full kontroll på alle konsertene mine. Nå liksom forbereder jeg meg 100% til alt jeg gjør. Fordi nå er det liksom ikke sånn fire ting hver dag, sånn som det var i fjor. Akkurat denne uka er det jo 40 ting hver dag, men det er et unntak. Ja. For nå skal jeg liksom gjøre mitt siste for å hjelpe til... For å hjelpe til denne festen, Eurovision-festen. Ja, for du skal være med på Grand Prix-showet i morgen, selvfølgelig. Ja, er du gal? Du skal spille? Jeg skal spille, eller, ja. Det blir litt spennende om det går, da. Men jeg tror det skal gå. Det hadde vært mye verre om det var den andre hånda jeg hadde. Ja, jeg ser du har et bandasje på hånda. Hva var det som skjedde? Nei, det var... Jeg slåss med en russisk alligator. De tok med seg mange sånne hit. Det har gått veldig mange sånne historier, Alexander, men det var en vegg, var det ikke? Det er bedre enn et menneske. Ja, absolutt. Ja. Men du kan spille? Ja. Så jeg er fornøyd. Det eneste er at den er litt sånn der, jeg føler at den forandrer meg litt som person. Har du sett Spider-Man? Ja. Har du sett treeren, der hvor han får mer og mer sånne svarte greier på seg, og så blir han... Ondere og ondere? På en måte. Har premiere på i dag, da, OA, den musikkvideoen, der får man se meg som 100% rent snill. Det er det som er greia med den, da. Fordi ja. Det er liksom... Ja, den videoen, den ble ferdig 2:50 i natt. Vi har fått den videoen, og vi skal spille OA helt til slutt her på fredag. Jeg gleder meg til å se den. Ja, ja. Det var en veldig morsom prosess, fordi jeg må kanskje slutte å lage musikkvideoer som er så tro til virkeligheten. Men når et forhold først ikke funker, så tenkte vi at vi må gjøre et eller annet ut av det. Lage musikkvideo. Ja, så det dukker opp mange pene jenter i denne også? Det er én. Ja. Plate, du kom med ny plate i juni også. Mm. Hvordan er denne musikken på denne plata kontra den forrige? Den er veldig mye mer variert, samtidig som melodiene er kjempeenkle. Så kritikerne vil bli veldig, veldig forvirra, mens publikummet mitt kommer til å digge det. Og det som er greia, da, er at jeg har skjønt at jeg har et ansvar, da. Folk driver og sier helt at jeg er en rollemodell for andre, altså for unge folk. Og da tenker jeg, ja, ok, hvis det er sånn, da, at jeg er forbilde, så vil jeg være det på min egen måte. Og det jeg vil formidle er at man skal høre på masse forskjellig musikk. Så det her albumet er egentlig bare et eksperiment. Selvfølgelig, jeg gleder jo folk, det er jo det som er meningen med et album, men på min måte. Så nå er det en sang som er hard rock, en sang som er musical, en sang som er country, en bluegrass, og masse pop selvfølgelig. Men, og alt opp tempo, sånn at det blir gøy for kidsa også. Men det er på en måte, jeg vil formidle at, ok, skal du høre på Alexander Rybak? Ja, da skal du lære deg å høre mange forskjellige sjangre. Så jeg er jo fela med selvfølgelig på hver låt. Sverige, broderfolket røyk ut fra Grand Prix i går, hva synes du om det? Det er et balladeår, og når det er så mange ballader å velge mellom, så blir det veldig ofte at det er hipp som happ hvem man stemmer på. Helt til Didrik kommer, da skjønner man liksom, ok, han er et hode over de fleste. Ja, så du tror på det, Didrik? Snakker vi topp tre her? Ja. Håper jo på, altså jeg tror at de fleste håper på, det beste er jo en andreplass for oss nå. Jeg håper virkelig på en andreplass, særlig fordi det er en som fortjener førsteplass, og det er frøken Tyskland, altså. Ja, du er begeistret for henne. Ja, altså jeg hadde ikke vært for henne, hadde jeg hatt sykt kjærlighetssorg for henne, liksom. Men hun er
hun løfter meg opp, hun løfter oss alle opp, vet du. Hun er så ekte. Det er gøy å se at at liksom slaget i Grand Prix overlever. Du har jo sagt at du er en døgnflue som artist en gang. Ja, så greit. Jeg lever i en døgnflue-sjanger. Så det er bedre å innse det for ikke å liksom komme, sånn at når jeg 40 år, at jeg ikke fremdeles kommer med et nytt album hvor jeg stiller opp i boksen, liksom, og tror jeg er tenåringsidol. Et par år til nå med litt eksperimenter, og så er jeg komponist, altså. Jeg er jo litt ung, enda. Og på scenen så er jeg veldig ung. Du må det komme. Det er vi veldig glad for, Alexander. Du får ha lykke til i morgen, takk. Og lykke til, og heia Norge og Tyskland. Heia Norge.